Det er mye vær ute i havgapet, og været skifter fort. I slutten av april var det nesten sommertemperatur i sjøen allerede, 12 grader. Nordatlanteren har vært påfallende varm siden i fjor, og sånt kan det bli vilt og vått vær av. Vi må følge med på værmeldingen flere ganger daglig, ikke minst for å passe på at båten er anker opp på en trygg plass i forhold til vindretningen. Vi må også rekke å ta inn verktøy før regnværet skjer. Transporten skal frem, vi skal levere varer til butikkene våre og sånn, så det er jo nettopp derfor det er viktig at vi klarer oss. Det er innedag i dag. Det blåser og regner ute, og det er ganske kaldt. Så da, akkurat nå så sitter jeg og koser meg med Windy-appen og ser at det er en orkan ganske kraftig orkan i Karibien. Veldig tidlig. Så kom det stormvarsel for her også, med fare for orkan i kasten. Det skulle blåse fralandsvind fra Smøla, men det ble raskt mye sjø der båten var fortøyd. Så vi flyttet båten til Båtviken øst på øya. Og flyttet ting fra teltet inn i verktøyskjulet, og kjører presenningen ekstra godt. Det 20 år gamle teltet hadde gjort nytten sin, så vi lot det stå for å se hvordan det takler vind. Og så gleder vi oss til å oppleve vår første storm på øyen. Det siste teltet gjorde for oss var å vise oss at det lurer å satse på en stormsikker jordgamme enn et telt på denne øya. Et tre til knakk i stormen. Heldigvis falt det riktig vei, bort fra bygningene. Ellers var alt i orden, og det var bare å starte generatoren for å lade batteriene og fortsette arbeidet. Levestandarden på øyen øker jevnt og trutt. Fra telt første året via uisolert lagerskur. Og snart kan man flytte inn i et isolert småhus. Det som skal bli energirommet i jordgammen. Byggingen av energirommet og monteringen av solcelleanlegget viser vi en annen video.